Praise the Lord, church. Pris Herren, menighet. Praise the Lord, everyone. Pris Herren, alle. Are you happy to be in the house of the Lord? Og jeg glad for å være I Herrens hus. I am so happy to be in the house of the Lord. Og jeg så lykkelig over å være I Herrens hus. Today is the day the Lord has made. Dette dagen som du, Gud, har skapt. And we have surely rejoiced and been glad in it. Og vi har virkelig frydet og gledet oss I den. God bless you, my sister Tove. I love you. Gud velsigne deg, min søster. Så det kan jeg si også. Amen. I thank God for every one of you. Jeg takker Gud for hver og en av dere. And the Lord has just been putting on my heart. Og Herren har akkurat nå akkurat lagt på mitt hjerte. To share with brothers about prayer. Og dele med brødrene om bønn. I'm not preaching today, I'm just giving a word of encouragement. Jeg forkynner ikke I dag, jeg bare gir det et ord av oppmuntring. Pastor Israel is ready with the word. Pastor Israel is ready with the word. Ja, Pastor Israel har ordet klart. But maybe before I share the word of encouragement, I want to say thank you to you people. Før jeg kommer med det ordet om oppmuntring, så vil jeg si takk til dere. For being our partners. For å være partnere. We have been coming together all through concerning the school in Uganda. Ja, vi har kommet sammen angående skolen I Uganda. You have been with us all the way, all the way. Dere har vært med oss hele veien. We really want to thank God for your lives and for your finances and for the support. Og vi vil virkelig takke dere for den støtten og for finanser, også for deres økonomi. We have seen our ministry growing from one step to another, slowly but surely. Vi har sett hvordan skolen og hvordan dette har økt skritt for skritt. The blessing comes through every month. Og velsignelsene kommer gjennom hver måned. Through our beloved Pastor Bjørn. Ja, gjennom Pastor Bjørn. And we really appreciate God for you. Og vi virkelig setter pris overfor Herren for dere. And we are saying that the good fight is still going on. Og vi kjemper den gode strid, og det fortsetter. Until Jesus comes back, we have to always fight a good fight of faith. Ja, inntil Herren kommer, så må vi stride troens gode strid. So don't get tired, don't grow weary. Og ikke bli slitne og ja, lyst til å gi opp. Because we are still struggling, the struggle still continues. Ja, vi kjemper fortsatt. But in all we are more than conquerors. Men I det hele vi mer enn overkommere. So briefly the Lord has put on my heart to share about prayer. Og Gud har virkelig lagt på mitt hjerte å dele om bønn. Prayer is the greatest weapon we have as Christians. Og bønn det største våpenet vi har som kristne. There are certain situations that attack us. Ja, forskjellige situasjoner som attackerer oss. And we are alone, maybe at home. Vi alene, kanskje hjemme. You're not in church like here now. Kanskje du ikke I menigheten som du nå. And you are attacked by a circumstance. Og du angrepet av omstendighetene. Maybe you'll try Pastor Bjørn's number and it's not going. Og kanskje du ikke kommer fram på Bjørns nummer. Or you want to call Sister Tove. Og kanskje du vil ringe søster Tove. And she's busy doing something. Og hun opptatt å gjøre noe. How are you supposed to overcome? Og hvordan skal jeg da kunne overkomme? You have to know how to pray. Du må vite hvordan du skal be. Personal prayer. Søke inn I bønn. Because we fight in this life, vi strider I dette livet. Our warfare is not carnal. Vår våpen ikke kjødelig. It is a spiritual fight we are going through. Det en åndelig kamp vi går igjennom. So you have to be strong in your spirit as an individual. Du må være sterk I din ånd. You have to be bold. Og du må være frimodig. To be able to confront the devil. Og konfrontere djevelen. Because the devil doesn't attack us as church together. Ja, for djevelen attackerer oss ikke som menighet. He attacks us individually. Han attackerer oss individuelt. That time when you are alone. Når du alene. When there are no brothers and sisters to share with. Når det ikke noen brødre og søstre som du kan dele med. Maybe in your sleep. Kanskje når du sover. There are certain things that come.
Det er forskjellige ting som kommer. But you have to be strong in your spirit to stand against them. Men du må være sterk I ånd for å stå det imot. And the only way is to know how to pray. Og den eneste måten å vite hvordan du skal be. So prayer is our strongest weapon. Og bønn vårt sterkeste våpen. Over the years, God has put it in my heart. Og gjennom årene så har Gud lagt I mitt hjerte. To build personalities, to build people as individuals. Til å bygge opp mennesker individuelt. To be able to fight as individuals. Og bli være I stand til å kjempe som et individ. It's a good thing we gather, but when we come together here, we are coming with testimonies to talk about the battles we have overcome as individuals. Ja, for det fint å komme sammen, for da kan vi fortelle om de kampene som vi har gått igjennom individuelt. So I'm encouraging us to know how to pray. Så jeg vil oppmuntre dere og hvordan dere skal be. Many times when we are here, Pastor Bjorn usually says, start praying in the spirit, start praying in the spirit. This is training. Og mange ganger når vi her, så begynner Bjørn å si, ja, ikke sant, begynn å be I ånden, begynn å be I ånden, dette det treningste. After taking your training here, when you go back home, you have to stand as you. Ja, og når du har treningen her og går hjem, så må du bare stå på dette. Because many a times the devil doesn't attack us like couples. Ja, for mange ganger så attackerer ikke djevelen oss når vi flere. The devil will attack Pastor Israel on his own and he will attack me on my own. Han vil attackere Israel på når han alene og meg når jeg alene. So if I'm not strong in the spirit, I will get a big challenge. Og hvis jeg ikke sterk I ånden, så får jeg en stor utfordring. So there are fights we fight as me, as og den, Tove. Ja, og den kampen jeg kjemper som meg og som Tove. And then after that we can join together efforts. Og etterpå skal vi komme sammen I enhet. But we must confront the devil as individuals. Men vi må konfrontere djevelen som et individ. And God has put on my heart to share. Og Gud har lagt på mitt hjerte å dele. About Ephesians chapter 6 and verse 10. Efeserne 6, 10. It's about wearing the full armor of God. Og det å ha Guds fulle rustning. We don't have this full armor as a church together. Vi har ikke denne Guds fulle rustning som en menighet sammen. It's about me as an individual, as a Christian. Det handler om meg som en kristen. Because when I confess Christ as my personal savior, når jeg bekjenner Jesus Kristus som en personlig frelse, I do it as me. Så gjør jeg det som meg. And the moment you confess Christ, you have become a soldier in the kingdom. Om en gang du bekjenner Jesus, så du en soldat I Guds rike. So it is important as you. Så det viktig som deg. As one soldier in the army of the Lord. At du en soldat I Guds armé. To have your combat fully dressed up. Ja, at du må være ikledd. Because when people are on front line, soldiers. Ja, når mennesker I frontlinjen som soldat. If I don't have my hat on, hvis jeg ikke har på meg min hatt, and bullets are coming, og det kommer kuler, they will come direct to my head. I'm not protected because she's wearing her own hat. Ja, og da vil kulene kunne treffe hvis jeg ikke har min egen hatt. As we are running in the bushes, if my shoes are not on, og hvis jeg løper I busken og ikke har på meg skoene, her shoes will not protect me. Så vil ikke skoene forsvare meg. So that's why it is important as an individual. Derfor det viktig som et individ. That you put on this full armor of God. At du tar på deg Guds fulle rustning. And protect yourself against the devil. Og forsvare deg selv mot djevelen. So I am kindly going to give you this homework that go and read Ephesians chapter 6 from verse 10. Og jeg ønsker at du skal gå hjem og lese dette om Efeserne 6:10. Read about the full armor of God. Og lese om Guds fulle rustning. Check yourself and see where you are lacking. Og sjekk deg selv og se hvor det en brist. And pray that the Holy Spirit will help you to have it on. Og be om at den hellige ånd vil hjelpe deg å ha den på. Praise the Lord, church. Pris Herren, menighet. Go home and read that and pray for about it. Og gå hjem og les om dette og be over det. And check yourself where it is lacking. Og sjekk deg selv hvor det en brist. And get yourself dressed in the full armor of God. Og kle deg I Guds fulle rustning.
Amen. Amen. Am I talking to someone? Snakker jeg til noen nå? This is very important because where the world is today. Dette er veldig viktig for det verden I dag. We have to be ready as Christians. Så må vi være rede som kristen. Because the devil is attacking in the morning, in the afternoon. For djevelen han attackerer om morgenen og om kvelden. In the evening, at night. Ja, på kvelden, om natten. If you're fully dressed, you're going to be able to stand for your family. Hvis du full ikledd denne rustningen, kan du stå for din familie. You are going to train your children how to be the same as you. Og du kan trene dine barn til å bli lik deg. But if you're not yet there, then how are you going to help another to be there? Og hvis ikke du der, hvordan kan du hjelpe en annen å være der? Let us go and put on the full armor of God. La oss gå og ta på oss Guds fulle rustning. So that we can be the good soldiers who are fighting a good fight of faith. Så vi kan være en god soldat og stride troens gode strid. God bless you with those few words. Gud velsigne dere alle. Very good, very good. Guds lam. Halleluja. Halleluja. Ære til Guds lam. Amen. Ære til Guds lam. It is good to be here today. Det godt å være her I dag. This church is our church in Norway. Dette vår kirke I Norge. This is our church. Dette vår kirke. We are very happy to be here. Vi veldig glad for å være her. Every time we think about Pastor Bjørn. Alltid så tenker vi på Pastor Bjørn. Every time we get a friend even in Norway. Even when we are in Norway and we get a friend. Ja, når vi I Norge, så har vi en ven. We tell them you can be our friend but you cannot be better than Pastor Bjørn. Ja, da kan de si til en andre vi treffer, du kan være min venn, men du blir aldri bedre enn Pastor Bjørn. Pastor Bjørn is our first friend and everybody else comes second. Han vår første venn og alle kommer og søker til han. Because if it was not for Pastor Bjørn, we would not be in Norway. For hadde ikke vært for Pastor Bjørn, så hadde ikke vi vært I Norge. Today, this week, I was telling him how he took me from the Oslo S with the Mercedes Benz, and he brought me to this place. I går fortalte han hvordan han brakte meg fra Oslo S I sin Mercedes Benz opp til denne plassen. He took me to a shop to buy some things for me. Han tog mig till en butik för att köpa något för mig. And God will bless Pastor Bjørn forever for that. Och Gud vill alltid välsigna Bjørn för det. Amen. I'm so happy to see all of you lovely people. Jag är så glad för att se alla dyka kärliga folk. You are our family. Du är vår familj. De är vår familj. And just like Ruth said, we are so happy for the support you give us. Og akkurat som Ruth sa, så vi så glad for den støtta de gir oss. We are very glad that you are supporting us, and we shall keep on doing this that we are doing. Vi så glad for at dere støtter oss, og vi skal fortsette med det vi gjør. I want to share about a woman. Jeg vil dele om en kvinne. In the book of John, chapter 20. Johannes. I Johannes kapitel 20. Sure. Amen. Amen. John chapter 20. Johannes kapitel 20. On the first day of the week, while it was still dark, Mary Magdalene went to the tomb and saw that the stone had been removed from the entrance. Men på den første dag I uken kom Maria Magdalena tidlig til graven mens det ennå var mørkt, og hun så at stenen var tatt bort fra graven. So she came running to Simon Peter and the other disciple, the one that Jesus loved, and said, they have taken
out the Lord. Hun sprang da av sted og kom til Simon Peter og til den andre disiplen, han som Jesus elska, og sa til dem, de har tatt Herren ut av grava, og vi vet ikke hvor de har lagt han. And we do not know where they have put him. Vi vet ikke hvor de har lagt han. So Peter and the other disciples went to the tomb, but both were running. Peter og den andre disiplen gikk av sted og kom til grava. But the other disciple ran faster than Peter and reached the tomb first. De to sprang sammen, og den andre disiplen sprang i førvegen fortere enn Peter og kom først til grava. He bent over and looked in at the strips of linen lying there, but did not go inside. Og han bøgde sig ned, og han såg linklærne ligge der, men han gikk ikke inn. Then Simon Peter, who was behind him, arrived and went into the tomb. Simon Peter kom bak han, og han gikk inn i grava. He saw the stripes of linen lying there, and as well as the burial clothes that had been around Jesus' head. The cloth was folded by itself, separate from the linen. Og han gikk inn i grava og såg at linklærne lå der, og at sveiteduken som hadde vært på hans hovud ikke lå sammen med linklærne, men var lagt sammen på en plass for seg selv. Finally, the other disciple who had reached the tomb first went inside and inside he saw and believed. Da gikk også den andre disiplen inn, han som var kommet først til grava, og han såg og han trodde. They did not understand the scripture that Jesus had to rise from the dead. For de forstod ennå ikke skriften at han skulle oppstå fra de døde. Jesus, then the disciples went back to their home. Så gikk disiplene hjem. They went back to their homes. De gikk hjem etter. But Mary stood outside the tomb as she wept. She bent over to look into the tomb again and saw two angels seated in white. Men Maria stod utenfor ved grava og gråt. Som hun nå gråt, bøyde hun seg og såg inn i grava, og hun fikk se to engler sitte der i hvite klær. Where Jesus' body had been, one on the head side and the other on the foot side. Der Jesus hadde lege, en ved hovedplassen og en ved føttene. They asked her, woman, why are you crying? Og de sa til henne, kvinne, hvorfor gret du? They have taken my Lord away, she said, and I do not know where they have put him. Hun sier, de har taken min Herre bort, og jeg vet ikke hva de har lagt han. At this time she turned around and saw Jesus standing there, but did not understand that it was Jesus. Og da hun hadde sagt dette, snudde hun seg rundt og så Jesus stå der, men hun visste ikke at det var Jesus. Woman, he said, why are you crying again? Jesus sier til henne, kvinne, hvorfor gret du? Who is it that you are looking for? Hvem leiter du etter? Thinking he was the gardener, she said, sir, if you have carried him away, tell me where you have put him and I will get him. Hun trodde at det var urtegårdsmannen, og hun sa til han, Herre, dersom du har båret han bort, så si meg hva du har lagt han, så vil jeg ta han. Jesus said to her, Mary. Jesus sier til henne, Maria. She turned around towards him and cried out in Aramaic, Rabboni, which means teacher. Da snudde hun seg om og sier til han på hebraisk, Rabuni, det er mester. Jesus said, do not hold to me, for I have not yet returned to the Father. Jesus sier til henne, rør ikke ved meg, for jeg har enda ikke fare opp til Faderen. Go instead to my brothers and tell them, I am returning to my Father and your Father and to my God and your God. Men gå i staden til mine brødre og si til deg, jeg fer opp til min Fader og dykker Fader og til min Gud og dykker Gud. Mary Magdalene went to the disciples with the news, I have seen the Lord. Maria Magdalena kom og sa til disiplene, jeg har sett Herren. And she told them that he had said
these things. Og hun sa at han hadde sagt dette til henne. Father, bless this word. We pray that you bless us as we share your word today. Ja, Fader, velsign dette ordet. Velsign oss og in Jesus' name. La oss fordele dette I Jesu navn. Amen. Amen. Now we see a woman here by the names of Mary Magdalene. Vi ser en kvinne her med navnet Maria Magdalena. She goes, Jesus, first of all, when Jesus died, da Jesus døde, Jesus had many friends. Jesus hadde mange venner. Jesus had John. Jesus hadde Johannes. Jesus had Peter. Han hadde Peter. Matthew. Matthäus. Jesus had a lot of friends. Han hadde mange venner. Many people used to walk with Jesus. Mange gikk med Jesus. Jesus had people that used to be with him everywhere. Jesus hadde folk som pleide å være med han overalt. Jesus had Lazarus. Jesus hadde Lazarus. Jesus had Bartholomew. Han hadde Bartholomeus. Jesus had a lot of people. Philip. Han hadde alle menneskene. Philip og a lot of people. Mange mennesker. They were always with him. De var alltid med han. They always loved him so much. Alltid elsket de han så mye. They always walked with him. De gikk alltid med han. Og våket ved han. But this is so something so amazing. Men dette så forunderlig. When Jesus always had bread around him. Når Jesus alltid hadde folk rundt seg. He had over 5,000 people. Han hadde 5,000 mennesker da han bare hadde litt brød. He had a lot of people that were always walking with him. Det var mange mennesker som alltid gikk med han. So even this time, at this time, og denne gangen, when Jesus dies, da Jesus døde, in the 3 days when he was in the tomb, I de 3 dagene han var I grava, he could not make any bread. Så kunne han ikke lage brød. He could not make any miracles. Ikke mirakler. He could not heal any sick. Og heller ikke helbrede syke. Because he was dead. For han var død. At this time. På denne tida. He did not have many people who were following him. Og da hadde han ikke mange folk som fulgte seg. At the time when Jesus could not heal any sick. På den tida da Jesus ikke kunne helbrede syke. He didn't have many people that can go to him. Han hadde mange mennesker som kunne gå til han. He did not have many friends at that time. Men de kom ikke da. Da hadde han ikke mange venner. Everybody was at his house. Alle var hjemme hos seg selv. Everybody was sleeping at home. Alle sov hjemme. But there was a woman. Men det var en kvinne. Amongst all the people that Jesus had seen in the world. Blant alle folka som Jesus hadde sett I verden. She decided to go to the tomb of Jesus. Så bestemte hun seg for å gå til Jesu grav. When everybody was sleeping. Når alle andre sov. Will you seek for Jesus? Vil du søke etter Jesus? Will you pray? Vil du be? Will you love Jesus? Vil du elske Jesus? Even when Jesus has not done any miracle for you. Også når han ikke har gjort mirakel for deg. Many people will love Jesus because he's going to give us bread. Mange mennesker elsker Jesus fordi han gir oss brød. The Bible says that they used to come and following him everywhere. Bibelen sier at folk fulgte han overalt, og han ga deg overalt. But this time he is dead. Men på den tida så han død. And he is buried. Og han gravlagd. And there's nobody there. Og det ingen kropp der. It is also a good lesson for us in the world. Det også en god lekse for oss. Many people will be your friend when things are fine. Mange mennesker vil være våre venner når ting går bra. It is not many people who are willing to be your friends when things are not fine. Det ikke alle som eller ikke mange som vil være våre venner når det går gale. That's why I love Pastor Bjørn so much. Derfor elsker jeg Pastor Bjørn så mye. When I came to Norway and nobody knew me, he said, "Come to our church." Når jeg kom til Norge og ingen kjente meg, så sa han, "Kom til vår menighet." I pray that God will give you good friends also. Jeg skal be om at Gud skal gi deg gode venner også. It is also important that you become a good friend to somebody. Det også viktig at du blir en god venn for noen. Whether somebody is in problems or he does not have problems, always be there for them. Og når noen har problem, så vær alltid der for deg. When Jesus had problems, da Jesus hadde problem, when he was buried, when he was bound and buried, da han ble var gravlagd og bunden, everybody was gone home. Så gikk alle hjem. When Jesus was making food and
making wine. Everybody was his friend. Da Jesus laget brød og vin, da var alle hans venner. Because they knew they can get something from Jesus. Og de visste de kunne få noe av han. There are many people who want to be friends of Jesus because of what they can get from Jesus. Det mange som vil være venner med Jesus på grunn av det de kan få av han. I pray that you will be a friend of Jesus because you love Jesus. Jeg vil at du skal være venn med Jesus fordi du elsker han. Be a friend of Jesus because you love him. Vær en venn av Jesus fordi du elsker han. Not because you love something from him. Ikke fordi du ønsker, fordi du elsker det du kan Be få av han. Be friend with Jesus because you love Jesus. Vær venn med Jesus fordi du elsker Jesus. Come to Jesus even when you don't see any miracle. Kom til Jesus også når du ikke ser mirakel. We live in a generation whereby if miracles is not happening in a church or in their lives, people don't come, they don't want Jesus anymore. Vi lever i en tid av mennesker som ikke ønsker Jesus når de ikke får se mirakel. When they don't see bread and fish, når de ikke ser brød og fisk, they don't come to church. Så kommer de ikke til menigheten. Bread and fish is the miracles. Brød og fisk er miraklene. I pray that you will see more than bread in your life. Jeg skal be om at de vil se mer enn brød I livet. I pray that you will see more than miracles. At du vil se mer enn mirakel. There is more than miracles that Jesus can do. Det mer enn mirakel det Jesus kan gjøre. There is more than food that Jesus can give. Det mer enn føde som Jesus kan gi. There is more than healing that Jesus can give. Det mer enn helbredelse som Jesus kan gi. Jesus gives eternal life. Jesus gir evig liv. He said that he's going to prepare a place for us. Han säger han förbereder en plats för oss. Whether you get the miracle, whether you get the money or not, Jesus is preparing a good place for you. Uansett om du får pengar eller mirakel så förbereder Jesus en plats för dig. These days I am a happy person more than I used to be. I am more happy than I used to be. Jag är mer lycklig nu än jag var för. Because I think about what God has done in my life. För att tänka på vad Jesus eller Gud har gjort I mitt liv. I don't think about what I want God to do in my life. Jag tänker inte så mycket på vad jag vill att Gud ska göra I mitt liv. I think about what God has done in my life. Jag tänker på det han har gjort I mitt liv. And then I'm relaxed. Och jag är avslappad. And I know the same God who has helped me before. Och jag vet att den samma Gud som har hjälpt mig för. He will help me tomorrow. Han vill hjälpa mig imorgon. He will help me the next day. Han vill hjälpa mig nästa dag. Let us continue to be friends with Jesus. Låt oss hålla fram och vara vänner med Jesus. Even when we don't see a miracle around us. Också när vi inte ser mirakel runt oss. Even when we don't see food around us. Också när vi inte ser mat runt oss. At this time Jesus could not make any food. På den tiden kunde inte Jesus laga föde. At this time Jesus could not open any eyes. Han kunde inte öppna ögon. But Mary was a friend of Jesus at this time. Men Maria var en vän med Jesus på den tiden. Are you willing to be a friend of Jesus when he cannot heal you at that time, when you don't find a healing? Är du villig till att vara vän med Jesus också när han inte helbreder dig? I know many people when they don't get what they want from Jesus, they go. Det många människor när de inte får det de vill av Jesus så går de. Let us keep on loving Jesus. De sticker av och de slutar att älska Jesus. This woman, she goes to the tomb to look for Jesus, not because of what Jesus can give to her. Denna kvinna gick till graven och såg efter Jesus, inte för det hon tänkte på vad han kan ge till henne. But because she loves Jesus. Men för det hon älskar Jesus. When you come here. När du kom hit. Come to love Jesus and that's it. Kom för att älska Jesus och det är det. Come to worship Jesus. Kom för att tillbe han. Come to sing for Jesus. Kom för att sjunga för Jesus. Whether you get the miracle or not, just love him. Antingen du får mirakel eller inte så älsk han likväl. We are not looking for miracles. Vi ser inte efter mirakler. We are looking for Jesus. Vi ser efter Jesus. Amen. Amen. She came there and saw that the tomb was empty. Ja, hon såg in I graven och såg att graven var tom. And she went back to see Peter and John. Och gick tillbaka för att träffa Peter och Johannes. She goes to look for the people whom she thinks that love Jesus. Hon gick för att leta till folk som hon tänkte att älskar Jesus. And when they come there, och när de kom,
The Bible says, sa Bibelen, they look inside. De så inne I grava. And when they don't see og da de ikke så noen, ikke så Jesus, they go back home to sleep. Så gikk de hjem igjen for å sove. Some people when they come to church, det noen mennesker som kommer til kirken, they look for the miracle. De ser etter mirakel. And when they don't see the miracle, og hvis de ikke ser mirakel, they go back, they don't see them again in church. Så går de hjem og så ser man de ikke mer I menigheten. What are you looking for? Hva ser de etter? Are you looking just for a miracle and you go? Ser de bare et mirakel og så går? Or you are looking for Jesus? Eller ser de etter Jesus? She stayed when the others had left. Hun vart værende når de andre hadde gått. I am so happy that I have seen some of you for many years now, for now 9 years. Jeg så glad for at jeg har sett flere av dere her I 9 år. People like Bibi. Folk som Bibi. I have seen you for many years coming here. Jeg har sett at du har kommet hit I mange år. Every year when I come, I find you. Hvert år når jeg kommer, så ser jeg deg. Because you love Jesus. Fordi du elsker Jesus. And God will continue to bless you, baby. Og Gud vil holde fremme og velsigne deg. Amen. Amen. God will continue to bless you. Gud vil velsigne deg. All of you wonderful people of God. Alle de vidunderlige Guds folk. You have kept on loving Jesus. De har holdt fremme og elsker Jesus. Not because of what Jesus can do. Ikke på grunn av det Jesus kan gjøre. But because of what Jesus is in your life. Men på grunn av det Jesus I livet ditt. Hallelujah. Hallelujah. She stayed and waited for Jesus. Hun sto ved grava og ventet på Jesus. It was dark in the night. Det var mørkt, det var natt. She did not have a light like this one. Hun hadde ikke med seg en penn som lyser. She did not have light. Hun hadde ikke lys med seg. She had not been to Oslo before. Og hun hadde heller ikke vært I Oslo før. With the light, to forget the light. Og fått lys. It was dark. Det var mørkt. She was a woman. Hun var en kvinne. But she did not fear. Men hun var ikke redd. Because when you love Jesus, for når du elsker Jesus, you don't fear the devil. Så du ikke redd Satan. When you walk for Jesus, når du arbeider for Jesus, when you love Jesus, når du elsker Jesus, you don't fear. Så du ikke redd. She came there. Og hun var der. She stayed there. Hun vart værende when der. Everybody was gone. Når alle andre hadde gått. And she was looking for Jesus. Og hun så etter Jesus. Amen. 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 And she looked for Jesus. Og hun kikket etter Jesus. Bible says when Peter came and they just see clothes. Bibelen sier at da Peter kom så så han bare klær. And he left. Og han gikk. In that same place, på den samme plassen, there was angels. Var det englar? But Peter did not see the angels. Men Peter såg inte englarna. John did not see the angels. Johannes såg inte englarna. They only see clothes. Men de såg kläderna. And they went home. Och de gick hem. But because Mary was looking for Jesus. Men för att Maria såg efter Jesus. Because Mary was patient. För att He was patient. She was patient. She was. She waited. Ja, hun var tålmodig og ventet. When she went back to look again, da hun kom tilbake for å se enda en gang, så så hun englene. She saw angels. Hun så englene. She did not see clothes. Hun så ikke klærne. She saw angels. Hun så englene. In the same place. På den samme plassen. Where Peter and John saw clothes. Der Peter og Johannes så klær. She saw angels. Såg hon änglar. Because she was looking for Jesus. För hon såg efter Jesus. When you look for Jesus, när du ser efter Jesus, you will always find Jesus. Så vill du alltid finna Jesus. She was patient in the presence of God. Hon var tålmodig I närheten av Gud. When everybody was gone, när alla hade gått, she was patient in the presence of God. Så var hon tålmodig på staden. Bible says she was there for a long time. Bibeln säger hon var där för en lång tid. Will you come to the presence of God every year, every day, every month? När du kommer in I Guds närvaro varje dag och varje månad och varje vecka. Will you wait for the miracle for a long time? Vill du vänta länge på ett mirakel? Some people when they wait for the miracle for 2 minutes, for 2 months, for 2 hours, for 3 days, they're gone.
Det er noen som venter på mirakel I 2 minutter, andre venter I 2 dager, I 2 timer og 2 måneder. Men så går det. She waited for the miracle for a long time in the dark night. Hun ventet lenge på mirakel I den mørke natta. I don't know whether it was winter or summer, but it was cold. Det var kaldt. Jeg vet ikke om det var vinter eller sommer, men det var kaldt. It was during the Passover time. I've been in Israel during the Passover time. It's not very warm. Det var på ved påsketider, og jeg har vært I Israel I påske, og det var ikke så veldig varmt der. It is not very warm in the Passover. Det ikke så varmt I påske. Det It was around the Passover time. 800 meter over havet også, It's a cold season. Det var en kald årstid. And she was there. Og hun var der. Looking for Jesus. Og så etter Jesus. Will you be there looking for Jesus? Vil du være der og se etter Jesus? And be patient looking for Jesus. Og være tålmodig og se etter Jesus. When everybody has gone. Når alle andre går. She stayed. Hun ble værende. In the presence of Jesus. I nærheten av Jesus. Looking for Jesus. Og så etter Jesus. And the Bible says. Og Bibelen sier. She saw angels first. Hun så engler. Hun var den første som så engler. That was the first test. Det var første testen. She saw the angels. Hun så englene. And she said. Og hun sa. Thank you, angels. Engler. Tak. Thank you. Takk. But I want to see Jesus. Men jeg vil se Jesus. I just don't want to see angels. Greit at de her, men det Jesus jeg vil se. I want to see Jesus. Jeg vil se Jesus. I know you, angels, thank you for coming to see me. Takk engler for at de kom. But I want to see Jesus. Men det Jesus jeg leiter etter. If it was this generation. If it was like in this time now, hvis det hadde vært I vår generasjon, Mary would have started Angel Ministries International. Så ville hun ha startet engleministeriet I og med at hun hadde sett englene. Seeing Angel Ministries International Body of Christ. Internasjonalt engleministerium. But she said no. Men hun sa nei. Thank you, angels. Takk, engler. But I want to see Jesus. Men jeg vil se Jesus. Thank you, miracles. Takk, mirakler. But I want to see Jesus. Men det Jesus jeg vil se. Thank you, money. Takk, penger. But I want to see Jesus. Men jeg vil se Jesus. Thank you, healing. Takk, helbredelse. But I want to see Jesus. Men jeg vil se Jesus. I don't want to stop by just getting a good car. Jeg vil ikke stoppe med bare å ha fått en god bil. Or a nice wife. Eller en kjær kone. Or a lot of money. Eller mye penger. There are many people. Mange mennesker. When they get the good car, når de får en god bil, they drive away. Så kjører de vekk. When they get the nice wife, når de får en vakker kone, they go away. Så går de vekk. When they go and get a lot of money, når de får mye penger, instead of being in the presence of Jesus, I stedet for å bli værende hos Jesus, they're counting the money. Så teller de penger. They're trying to balance. Og vil. But this woman, she said, men denne kvinnen sa, I got the money. Jeg har penger. I got the car. Jeg har bil. I got the things. Jeg har tingene. But I'm looking for Jesus. Men det Jesus jeg ser etter. I'm looking for Jesus. Jeg ser etter Jesus. I am not looking for money. Jeg ser ikke etter penger. I'm not looking for a nice wife. Jeg ser ikke etter en vakker kone. I'm not looking for a good car. Jeg ser ikke etter en god bil. I'm not looking for a good husband. Heller en god mann. I'm not looking for healing. Jeg ser ikke engang etter helbredelse. I'm looking for Jesus. Jeg ser etter Jesus. But you see, do you know what happens? Men vet du hva som skjer? When you are looking for Jesus, når du ser etter Jesus, healing will come. Så vil helbredelse. When you're looking for Jesus, når du ser etter Jesus, money will come. Så vil penger komme. When you're looking for Jesus, når du ser etter Jesus, a new car will come. Så vil det komme en ny bil. When you're looking for Jesus, når du ser etter Jesus, you will be healed. Så vil du bli helbredet. But you know what you do? Men vet du hva du gjør? Don't focus on the healing. Ikke fokuser på helbredelse. Don't focus on the money. Ikke fokuser på pengene. Don't focus on the wife. Ikke fokuser på kona. Don't focus on the marriage. Og ikke fokuser på ekteskapet. Focus on Jesus. Men fokuser på Jesus. Focus on Jesus. Fokuser på Jesus. She saw every miracle that she had seen. Hun hadde sett mange mirakler. You see, it's a miracle. Hun sa mirakler. Peter saw clothes. Peter saw clothes. Og Peter han så klærne. But she see angels. Hun så engler. Wow. She was supposed to go home. Folk ville tro at hun skulle gå hjem. And say, oh, I have seen the angels. Åh, oh, jeg har sett engler. Praise God, I see. Lov å være Gud, jeg har sett engler. I see angels. Jeg så engler. I got the money. Jeg fikk penger.
I got this and this and this. Jeg fikk det og det og det. She said no. Men det gjorde ikke hun. Thank you. Takk. Money. Takk penger. I will leave you in the account. Jeg legger det på kontoen min. And I'll go to Jesus. Og så går jeg til Jesus. Because Jesus is more important. For Jesus er veldig viktig. And the Bible says. Og Bibelen sier. She went back to the tomb. Hun gikk tilbake til grava. And said, okay, angels, thank you, thank you. Og sa engler, takk. But where is Jesus? Men hvor Jesus? And the Bible says. Og Bibelen sier. As she was still there. Siden hun fortsatt var der. There came a man. Så kom der en mann. Jesus, on the way going to heaven. Jesus på vei til himmelen. He realized that he could not go when somebody was looking for him. Så tenkte han, jeg kan ikke gå ennå for noen ser etter meg. And then he came and asked woman, why, what are you looking for? Og så kom han til kvinna og sa, kvinne, hva ser du etter? She would have said, I'm looking for some money. Hun kunne kanskje ha sagt, jeg ser etter penger. I'm looking for a good husband. Etter en god mann. I'm looking for healing. Jeg ser etter helbredelse. She said no. Men nei, det gjorde hun ikke. I am looking for Jesus. Jeg ser etter Jesus. I am looking for Jesus. Jeg her for å se etter Jesus. And Jesus said, Jesus Mary. Sa, Mary. Maria. Do you know what happened? Vet du hva som skjedde da? Mary was the first person and the only person who saw Jesus. Maria var den første personen som så Jesus. When Jesus was coming from the tomb. Etter at han kom fra grava. To heaven. Mot himmelen. Before seeing the Father. Before going to the Father. Ja, før han gikk opp til Faderen så fikk Maria se han. She was the only person. Hun var den første personen. Imagine. Tenk dere. If Peter had stayed around. Hvis Peter hadde blitt stående ved grava. If Peter had been patient. Hvis Peter hadde vært tålmodig. He was supposed to see Jesus also. Så ville han også antagelig ha sett Jesus. If he had stayed at the tomb. Hvis han hadde blitt værende ved grava. He would have seen Jesus. Så ville han ha sett Jesus. But he did not see Jesus. Men han så ikke Jesus. Instead he was sleeping. Han låg og sov. But Mary. Men Maria. Was the only person. Var den eneste personen. Who Jesus spoke to. Som Jesus talar till. And I'll tell you something so amazing. Og jeg skal fortelle dere noe så overraskende. The first person to preach the gospel. Den første personen som talte evangeliet. Was Maria. Som forkynte evangeliet var Maria. Maria was the first evangelist. Maria var den første evangelist. Isn't it amazing? Er ikke det forunderlig? A woman. En kvinne. Who was a sinner. Som hadde vært en synderinne. To be the first person. Skulle være den første personen. To preach the gospel. Til å forkynne evangeliet. Do you know where the gospel begins? Vet du hvor evangeliet begynner? When Jesus is risen from the dead. Når Jesus har stått opp fra de døde. The moment Jesus came from the dead. I den øyeblinken Jesus kom fra de døde. Then we got the gospel. Så fikk vi evangeliet. The gospel, the power of the gospel. And the power of every preacher is the power of the resurrection of Jesus. Krafta I evangeliet og krafta til enhver predikant, det krafta I Jesu oppstandelse. So when Jesus rose from the dead, da Jesus stod opp fra de døde, he told Mary, så sa han til Maria, go and tell. Gå og fortell. Until now we are going to tell. Og helt til nå så skal vi gå og fortelle. He told her, han sa til henne, go and tell these gå things. Gå og fortell dette. Go and tell. Gå og fortell. Go and tell my brothers. Gå og fortell mine brødre. So when she left that place, så når hun gikk fra den plassen, the Bible says, sier Bibelen, she went. Hun gikk. The Bible says, and when Jesus had said that, når Jesus hadde sagt det, Mary Magdalene went to the disciples with the news. Maria Magdalena gikk til disiplene med nyhetene. What is the news? Og hva var nyhetene? What is the news? Hva var nyhetene? What is the news? He is risen.
What is the news? Hva nyhetene? What is the news? What did Ruth say? What does that mean? He's risen from the dead. And the power of the gospel is he is risen. Og kraften I evangeliet han oppstått. It is the good news. Det de gode nyhetene. Where does the good news begin? Hvor begynner de gode nyhetene? At the rising of Jesus. Når Jesus står opp. And who preached this news first? Og hvem fortalte denne nyheten først? A beautiful woman. En vakker kvinne. I think she looked like baby. I don't think that. I think she did. I think she had. She did. She had black hair. She did. No, she had red. I think she had black hair. She had brown hair. She was in Israel. But she had nice eyes like yours. You think so? I think even nicer. Hallelujah. Hallelujah. She was the first person that preached. Hun var den første personen som forkynte. Hallelujah. Hallelujah. First person to preach was a woman. Den første personen til å preke evangeliet var en kvinne. Her name is Maria Magdalena. Maria Magdalena hennes navn. She was the first person to preach. Hun var den første til å preke evangeliet. And she had eyes like for Bibi. You know, she was so beautiful, just like Bibi. Amen. Hallelujah. Yeah, you are kind saying that. Yeah. They are laughing because we had to argue about det jo komisk at vi må argumentere om dette. We don't argue about her being the first. That's okay. No, we argue about how she looked like. Yeah. Then I think we don't know. We don't know. But now what we know yeah. is that she was beautiful. Yes. Just like Bibi. That's it. That's all we know. Because you know she loved Jesus yeah. just like you do love Jesus. Hun elsker Jesus slik som du. Ja, gjør ikke du det? When you love Jesus? Når du elsker Jesus? You are beautiful. Så du vakker. That's why I said. Det derfor jeg sa det. She's like Bibi. Because Bibi loves Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Now we have to love Jesus. Nå skal vi elske Jesus. Not because of what he can do for us. Ikke på grunn av det han kan gjøre for oss. But what because of who he is to us. Men for hvem han for oss. Today I'm going to pray. I dag vil jeg be that we will continue to love Jesus. At vi skal holde fram med å elske Jesus. Amen. If you hear and you say you want to You want more love for Jesus. Hvis du sier at du vil ha mer kjærlek til Jesus, I just want you to pray that we can pray together. Så vil jeg vi skal be sammen. Hallelujah. Hallelujah. If you feel you need more love for Jesus, hvis du kjenner at du trenger mer kjærlek til Jesus, just put your hands in the chest and we pray. Så legg handa på brystet ditt og si. Father, we thank you today. Far, vi takker deg I dag. Jesus, we love you. Jesus, vi elsker deg. We love you not because of what you can do for us. Vi elsker deg ikke på grunn av alt du kan gjøre for oss. But because of who you are to Men us. For hvem du for oss. We love you because you are good.
Vi elsker deg fordi du god. We love you because you love us. Vi elsker deg fordi du elsker oss. We love you because you are wonderful. Vi elsker deg fordi du vidunderlig. We pray that you may continue to bless us. Og vi ber om at du må holde fremme og elske og velsigne oss. And keep us, Lord. Og holde oss fast. Give us your power. Giv oss din kraft. Continue to guide us to love you. Hold fram og lei oss til å elske deg. Father, we thank you. Far, vi takker deg. Because you are good. Fordi du god. And your mercy endures forever. Og din nåde varer for evig. Continue to give us our love for you. Hold fram med å gi oss kjærlek til deg. And we pray for your mercy. Vi ber om din nåde. Today. I dag. In everything we do. I alt vi gjør. We pray that you will continue to pour your love throughout Norway. Vi ber om at du må gyte ut din kjærlek over Norge. And Europe. Og Europa. And America. Og Amerika. And Africa. Og Afrika. And Asia. Og Asia. And Australia. Og Australia. And South America. Og Sør-Amerika. Bless your people. Velsign ditt folk. In Jesus' name. I Jesu navn. Amen. Amen. God bless you. Gud velsigne dykk. Hallelujah.